Frem til var at jeg opplever at du er på en måte en av de få jeg kjenner som jeg på en måte er på bølgelengde med, da, som jeg, altså jeg føler vi har veldig god kontakt sammen, altså at vi kan snakke sammen, jeg kan på en måte slappe av og bare være meg selv, og uten å sensurere meg selv, så du skjønner hva jeg mener. Er du enig? Er du det? Du, det passer egentlig veldig dårlig på meg. Jeg er ikke mye oppe noe annet. Jeg tror det er best om du bare sender en sms og bare forklarer det du vil si, og så ser jeg hvordan det er på tid. Ja, men altså... Jeg tror vi gjør det samme, jeg bare snakker senere.